Dukke opp alle slumpene her. Det er så vanskelig å møte en jævla dritt her, vet du. Det er alt for mye venting. Fuck, I messed up. Han spiser bare bark, men når han kan, så lager han 4 indre filer. Stemmer ikke rapport! Fy faen, altså, nå er det god stemning her. Hva er for en room tour? Planen videre er å legge inn 2 rør, varmekabler fra så i lende til så i lende. Da har vi god PBU-kontroll. Den. Slipp igjen, sånn at det ikke blir alt for vått. Og her ligger vi. Etter anbefaling for Fones. Litt rain. Bare det man kan holde på med her inne. Livet smiler. Spreng. Vi starter med de granatene, går videre der, og så fortsetter vi der borte. Jeg klarer å høre på som veis her i dag. Yeah!
Det brenner i røret. Satan. I can realize I'm a deep inside me. Do whatever I need. Try to do better. Try to feel irony. So I put it together piece by piece. Just when I breathe through my limbs move. Just when I go somewhere and see what they into. I feel like celebrating something that's simple, something sensible we all can drink to. Cause it's always emotional. Everywhere just a place to go from. And everybody just stars and dust and a heartbeat apart that can harbor us. But I guess that we thought that was not enough. And only wish for that post that was far as fuck. Try to start for love but got lost in the darkness. Still don't hold it all in. Hva følte det gikk da? Nei, det følte ikke bra, men vi har... Her kommer jo åtte. Dance on the floor. Yeah, check it! I come to realize someone deep inside me is whatever I need. Try to do better, try to feel irie. So I put it together, man, piece by piece. Just when I breathe through my limbs move. Just when I go see and see what they into. I feel like celebrating something that's simple, something sensible we all can drink to. Cause it's always emotional. Everywhere just a place to go. Fint vær i Nord-Norge i dag. Fuck you, nyter det. Rista, Rista. Du har fyringsvakt. Jeg våget ikke det, det var en jævla hore som våket meg. Så hvis dere lurer på hvordan vi tørker sokket her i BKOP, så er det ned på bålet. Godt varmet. Godt varmet. Virkelig får dampen til å trekke ut. Og så er han liksom ikke, han er ikke ordentlig tørr før det er en svart skorpe og kanskje tendenser til hull.